Mitt navn Erik Johansen. Jeg andremaskinist her ombord på KV Bjørnøya. I tillegg til å være maskinist, så jeg også dronepilot på Bluehavet. I tillegg så jeg havaribefal, det vil si at jeg har ansvar for å trene og lære opp nye mannskaper på brannhavari og eksternt havari. En vanlig arbeidshverdag den starter 7:30 med frokost. Og så er det arbeidsfordeling 7:15, der vi fordeler det vi skal gjøre i løpet av en dag. Jeg er som sagt maskinist, så på de nye fartøyene her så går det for dagen mye i å faktisk bare lære seg fartøy. Lære seg ja, alt av utstyr vi har ombord. Altså det er mye. Det er en stor båt. I tillegg til det så er det mye vedlikehold. Og opplæring på oss selv og nye mannskap. Og det er mye som skal læres. Her hos oss er vi ganske fersk på Bluehavet. Vi har hatt den i bare noen måneder, egentlig. Men vi har allerede måttet bruke den sånn, til noen vesentlige oppdrag for oss selv på vår egen skute. Vi har hatt noen skader på utsiden av båten som vi har brukt dron til å identifisere, som har vært med på å hjelpe på å få dette fikset. Vi er 4 eller 5 piloter eller som er trent på å kjøre ombord på min pulje, så er vi jo 2 puljer per båt, så de har jo sine piloter på det andre skiftet. Da. Vi er ikke, som sagt, vi har ikke hatt så mye kjøring enda, men vi prøver jo å trene så mye som vi kan. Når vi ligger til kai eller når vi er på havet og det er fint vær, så kan vi sette ut sjøbjørn og dykke litt med droner. Vi kystvakter har jo mye forskjellige oppdrag med dem allerede. Vi har jo for eksempel vært nede på 100 meters dyp og hentet folk ut av en sjark der det ble brukt 2 av den typen der for å få det til. Det er jo ganske spektakulært, spør du meg, å fortelle. Ellers så jobber de indre kystvaktene veldig tett med tolletaten for eksempel i forhold til inspeksjon av skrog. Vi kan jo fort bruke det for å inspisere andre båter som har fått bruk i propell eller søk av kaie, og altså, det er et fantastisk verktøy. Og det er jo det som er kjekt med Blue Eye, det er jo at vi kan spare dykkerne for mye skummelt arbeid. Vi har en ombord her som har vært på instruktørkurs utført av Blue Eye, og så har han da tatt internopplæringen med oss, der vi har hatt et par dager med kursing, teori, prøve å demontere og sette på plass, og før vi da har kjørt litt i havet og blitt kjent med droner. Så nå er det egentlig bare at vi får timer nok til å trene og kjøre litt. Vi brukte en halv dag på teori og gikk gjennom prosedyrer og hvordan den skal brukes. Enkelt vedlikehold i forhold til rengjøring og demontert den og tatt noe vi vet at den ikke skal brukes på en stund. Og før vi egentlig bare gikk ut og kjørte og testet i havet. Vi er veldig fornøyde med å ha fått Bluehavet ombord. Det er et fantastisk verktøy. Vi kan bruke det til så mangt. Det er både for å hjelpe oss selv og ikke minst hjelpe andre. Så vi er veldig fornøyde med å ha det som et tilskudd ombord.